Ja, president. Trosfrihet, som statsministeren sa, er en av de grunnleggende menneskerettighetene. Og den trosfriheten skal også gjelde her i landet. Og jeg tar det opp i den sammenheng når vi nå snakker om personer som kommer til Norge og som konverterer. Der har vi et spesielt ansvar, og i den avtalen som regjeringspartiene, Kristelig Folkeparti og Venstre har inngått, så er det et særskilt punkt knyttet til hvordan vi behandler konvertitter, som det har vært betydelig kritikk mot. Dette er noe vi alene har ansvar for. Vi fikk i februar en rapport fra et advokatfirma bestilt av regjeringen i tråd med avtalen, som også kritiserte norsk praksis. Så mitt spørsmål er, når vil Stortinget få seg forelagt endringer som følge av den avtalen vi har inngått? Statsminister Solberg. President, det er ingen tvil om at dagens utlendingslov gir deg beskyttelsesmulighet hvis du står i fare for å bli forfulgt ved retur tilbake på grunn av din tro. Altså det er tydelig og klart fra den utlendingsloven vi har i dag. Det som er det store spørsmålet er om man praktiserer i utlendingsforvaltningen en forståelse av konvertering og den risikosituasjonen en retur vil være som er god nok. Og det er det denne rapporten også har gått igjennom og har altså kritiske punkter, blant annet til de spørsmålene som stilles og annet. Vi vil jo, dette betyr jo ikke i utgangspunktet at Stortinget får seg forelagt en egen sak knyttet til spørsmålet om konvertitter, men de fire samarbeidspartiene vil måtte snakke igjennom hvordan man sørger for at praksisen i måten man behandler og saksbehandler disse sakene blir så god at vi sikrer at konvertitter får den retten de allerede har etter utlendingsloven om en beskyttelse hvis de står i fare for forfølgelse ved retur. Og det er viktig å huske at det er det siste som er avgjørende, ikke om man har konvertert.